Mine damer og herrer, velkommen til Oslo Gardermoen. Vennligst på setebeltet fastspent og midtgangen fri for all håndbagasje. Til flyet er parkert og skilt med festsetebeltet er slukket. Pass på at du får alle personlige eiendeler med deg, og vær forsiktig når du åpner bagasjen, slik at ikke noe faller ut. Vi minner om at røyking ikke er tillatt. Vi i Norwegian takker så mye for denne gang, og håper at du har en fin tur som oss i dag. Vi ønsker personal gjensyn, og en fortsatt riktig god dag. Og for de av våre passasjerer som skal videre innenlands, må dere huske å togklarere bagasjen deres etter ankomst her på flyplassen. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Airport Gardermoen. Please remain seated and keep your seatbelt fastened and aisle free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please make sure to remember your personal belongings, and when opening the overhead lockers, please ensure that no hand luggage falls out. Smoking is not permitted. If you have a connecting domestic flight, you have to collect your luggage for custom clearance at this airport before proceeding to your next flight. I thank you for flying Norwegian today and look forward to seeing you aboard again soon. We wish you all a nice day. Thank you.